Ja, godt kvöld all. All som lorta og sotja. Ja, tar jeg velkommen til þessa løte nu og ykkur derkast til nutja ærenu. Ja, tar jeg at starta vi bare at letja løtna framfri herran og i bøen, sama vi tíkun öllu. Gå og god i himle, og takka fyrir da farna, og bya fyrir hessar løte i Jesu navn at du vil signa alt og valsigna en einstaka som høyrer og ser i Jesu navn. Amen. Ja, jeg ætla fyrir að lesa i Hebreabrevnum bæra verse i kapittel 13 og vers 8. Her stendur at Jesus Kristus i same og jar og i det og til evigar tøyur. Jeg hugsi omendan her Jesus som tann same alt og nu og nærkast einnum årsskifte, så hittsjukur øyli ofta atter á, løyta atter á og hugsa om hva du har møtt og tvi farna og hva du har vært i gjøgnum, kan man sija. Og jeg hugsa om løyve alt som det og hva glede og sorg og hva grøying og sjuke, framgångt, motgångt, sikrar, osikrar og vogn og vognløse. Ja, og hva alt som ta verilja løyve inneber, eisne hva og ofri og eisne her. Man kan sija otrykka heime, og hva eisne fri, og kun til hildi å fram a sett år og vi nokku løysingar åren om hva løyve inneber atter etter løydande. Det som jeg ligger i hjertet til at vi sa og minn noen av at hvordan godt det at vita at Jesus Kristus hans samme og i år og i det og til evige tøyer. Og godt å vita at han midt inne i ødlom omstående her og går nå enn det. Hvor Jesus? Jeg vil lese noen vers om han i Hebreabrevnum kapittel 1. Og vers 12. Her stendur om han, og til Herre, grunnfeste og i opphavet gjørena, og himlanar i handaverk tøyt. Tær skulle få ganga, men til verur, tær skulle allar eldast som klæje, som kape skal til balla tær saman, og tær skulle ombrøytast. Men tu hin same, og artøyne skulle ikkje få enda. Hette ein veldigur, veldigur personer, ein evigur god, ein evigur Jesus. Jeg også om noen akkurat har haft jól om hendan Jesus, hendan eviga person, som alltid den same og livor, hvordan han hefur frasagt seg alla dyrt, ære og tilbyan. Og heier i himmelen hon, ja, enta hever han alt valgt i himmelen og gjør. Han tann som gonger om, gjør vel og hjelper ødlån. Han grødde, han reinsar spedølsk, han reiste opp deg fra, nei, menneske fra deg, hon. Og fra seg seg faktisk, og ein hatt atlan hentan myndelaika og hatujarlia hajur i himle, til han elskar te. Og lesa noga vers i Filippe Braunon, kapittel 2, som vi skal lesa. Her stendur at ha han vær eins og god, rokna han til ikkje fyrir ran, evra jaunløyge gods. Nei, av seg sjolvon, segist han undantui, gjørte seg eins og tenara over menneskjon lukur. Og ta han vær stigen fram som menneska, sette han seg sjolvan, lagt, så han vær lojon til deian, ja, kross deian. Tog jeg og god eisen sett han, okkvillig høgt, og giv honom navne som iver ødlån navnen Fyrre at, og i navne Jesus kvart knæ skal bodja seg, tarra som i himmelig og tarra som av jøren og tarra som ondt å gjøre ni.
og hvor tunga skal jotta at Jesus Kristus Herre, gode fægjur til dørt. Hette stor år, hette en veldig personer, en veldig emjukleitje, en veldig kærleitje. Jeg tokse om Jesus som bøkte seg nye til åkken og kom til gjerrar. Jeg vil sette spørningen ut til en einstaka, nær møtte du Jesus. Nær togs du mot i hånden, og grad lyser om at hver knæ skal bøtja seg fri hånden, og hver tunga skal gjøtta han som Herre. Det stendur rånbraunen at unntu om munnen og gjøttar Jesus som Herre, og tror i hjertan at god reist han opp en deg, så skal du være frelst. Jeg tenkte at færa er synd til Guds folk, en helsan. Jeg husker om en av nødja byrjan, nå grøver et nytt år for fremme. Og jeg leser Salmonen, gjør meg atter jeg gledest om frelsetøyna, halt meg oppe ved fjusen anta. Og livet og gjerne ver, hver og greve krefter som motarbeider, og lesa om tjoveren kommer bært av stjæla, drepa og få koma. Jeg kommet for at jeg skal ha lov og ha i vår flow. Jeg en god vimmann i Norran, som heter Arthur Robertsen, han var takknaver i flere år. Vittnesbyrden om Jesus var blivet tiant. En dag i noen tårer noen, da vaknar han, vi kalt han dreim, utfrysende verset som jeg har lyst til at tjoveren kommer til at stjæla, drepa og få koma. Sti for sti var sinne av hans personene i betydje, alt annet enn Jesus fylte, og rødden takknaje, frumåe, for. Da bedier han at gir lumpaver, reiser seg opp og sier vi herran, takk meg av nødjo. Rinser hjem til konuna og sier nå det finnes jeg sangevangelisten atur. Jesus skal hava mot fyrsta plås. Vi er begynne hava et år og i Vigeland bedt i hus her en sangkomma av er famment og motløses Anton Vijay. Arthur vittnar at jeg har fått gniste som herren tendrar i akkontoren. Tror ikke jeg vi ikke sætne, heiter samkommet noen atter, kanst du komme atter til åkken og heve et år. Vi er seg helsan, vi har fått gniste. Jesus ble mitt ebol, mittel folke her. Ting som var kommet i midtelen til tryggvande, småar og semjør, større og semjør, og jeg bjøngar av imerskoslea, herren lykka som brøtte hjertene, folke femte kvart anna, sier hver nøren om skilta, jeg innskje at velja Jesus av nødjon og hitja fram. En vakning kvar fram i midtelen Guds folk. Som hei så står avvirkan av samtøyna rundt om teg at folk blir drion at Jesus. Hølene blir forløytål, møtene held i å i høtlene i Vigeland, og jeg og selv vil egne vitten til at en i 200-300 mennesker færre fram og innskja forbøn til innskja at vi er nåmon av herran, et kall inni ui hjarta tarra. Ørslite kunde ikkje anna enn færa attor til adressuna som skapte alt dette her, nemlig til Guds egna hjarta. Og at tilbya og lova hinnon livande og brøydeliga Jesuset som en kjemi og gjør og i det og til evigert høyr. Hver sti og det? Hver jo kostad? Løyve som et blæ. Det som ligger attanfyrre gjerst ikke omvattor. Men i det kan en avgjør avvirka i morgen.
Jesus kan, Jesus vil, vil du. Du ofrelstor, kom til Jesus. Hikka han som var sart og förbrott okra, såra og förmischer okra, og ta straff så la at her og mer, vel lagt av han, så og skulle de ha fri. Du glion fra, hev du mist frumåve at vittna om Herren. Kom til moin, sier Jesus. Til han helsar okken i åren er at skilte fra mer kunne tid åndsje gjerra. Du i omstøven og i løyvetøynen hver du kjenner deg flakt og deg bort, til samme helsa, kom til moin, sier Jesus. Han helsar så innelige Jøgne Johannes, fri moin gjev i tikkon, ikkje som heimeron gjevor, men fri moin gjev i tikkon. Herron helsar eisne og sin åre, til han veit hva han atlar. Og hever i hoa vi vujtjande åkon, sier Herron, friar atlanor og ikkje vannlokke atlanor. Jeg gjeva tikkon framtøy og vogn. Hetta Jesus. Hetta Jesus som innsame, og i jar, og i det, og til evigar tøyer. Må Herron valsigna dikon. Må han gjøre henne et nytt år, en av nødt til fremtøy, et nytt fokus eller sjøen av hånden, henne døyre bære Jesus som døye, og ble livende atter, og visste seg som sier Herre for i åkken, øtl og er færen hjem og i dørt, og bygge seg færre sønnen, til han fær bøyene, og komme atter og hente sønnen hjem. Godt nytt år, tusen takk for alt. Herre velsigne øll. Amen. Ja, og at han har, jeg har sagt det i år, så at jeg minner av at Gud mentor. Han mentor av løsa bond og gjøre fangar frujar. Så har han nok for enda ved en bøn, så skal jeg røyne synsja etter kåre. God mentor, jeg vet at God mentor, han løser bond og fangar frujar kjær. God mentor, jeg vet at God mentor, han løser bond og fangar frujar kje. Dei deivu høyra, dei lamnu ganga, dei blindu fua sjå. Dei deivu høyra, dei lamnu ganga, dei blindu fua sjå. Gud mentor, Gud mentor, jeg vet at God mentor, han løser bond og fangar frujar kjær. Så leser han, tykker. Nå får jeg enda ved en her bøn. Gå god og fægjør, takk for at du mentor. Takk for at du kan, du vil. Og takk du seter og spørningen, vil jo også. Herre Jesus og Grivegjeva kvann annan utvinner hentor. Begynn i omstøvnar tjakvaren einstøkon, dormet i kjolvan, og valsigna tardier som standa fyrir framman utvinner 20 åre, og Jesus har navnet. Amen.